Mennesker med verdier. Det er alltid et lys i enden av tunnelen. Alt er egentlig i orden. Disse gavene skapt og som kommer til å skapes. Vi har vanlig hud. Vi har følelser. Vi vandrer igjennom livet med stolthet og positivitet. Ensomheten er ikke for oss. Vi har alltid noen der. Alltid vil det være noen i våre liv. Hver tåre er som en gledelig sjel som lander på andres skuldre. En fontene har samlet dem alle. Alle er vi én. Én er alle.